Nå er det 2 kilometer igjen, og bak kommer Klier og Heyman og Goss, men de er sjanseløse med 49 sekunders avstand. Spørsmålet er jo hvem som tør å lette på baken først. Ja, men de kommer til å gjøre opp dette her på de siste 300 meterne, tror jeg, og 200-300 meterne, fordi at om Kuczynski støter nå, så vil han ikke komme noe vei med det, annet enn at Edvald tar han inn. Og det er jo ingen bakker å gjøre det heller, altså hadde det vært en bakkespurt for eksempel, så hadde jeg kanskje vært mer nervøs, selv om Edvald er såpass sterk han kunne tatt det også, men det er bare det at vi vet ikke helt hva Kuczynski er kapabel til å gjøre. Her åpner folkemengden seg, de har nå trosset været og kommet seg ut for å se på finalen av denne 71. utgaven av klassikeren Gent-Wevelgem, hvor vi har Edvald Boasson Hagen mann mot mann med Kuczynski med 1 kilometer igjen. Ja, dette kan Edvald, dette her, han vet hva han må gjøre. Og hvilken inngang til påskehøytiden det vil bli. Men nå begynner de å kikke på hverandre. Nå Edvald Boasson Hagen. Edvald, se å få plassert beina, men se å få plassert hendene dine nede i bukken i hvert fall. Ja, der har vi det. Der plasserte han hendene i bukken. Og nå kikker Kuczynski seg tilbake. Nå må dere ikke stoppe helt opp. Nei, de kan fort. Nå må dere ikke stoppe helt opp. Oi, oi, oi. Hvilken drømmesituasjon for Edvald Boasson Hagen. Og jeg tror Kuczynski er ganske nervøs nå. Hvor mye is har du i magen, Edvald Boasson Hagen? Edvald er kald, og han stresser Kuczynski, og Kuczynski kommer til å holde farten. Og de er på oppløpet etter 5 timer, og så kliner Edvald Boasson Hagen til. Den er blylang, den er Edvald Boasson Hagen. Nå må du tråkke på! Kom igjen! Kom igjen, Kuczynski er helt oppe på bakhjulet ditt! Du må kjøre på, Edvald! Kom igjen! Du klarer vel dette! Kom igjen! Det vil være din kjempeseier, og hvilket gjennomrød! Ja da! Edvald Boasson Hagen vinner Gent-Wevelgem! En maktdemonstrasjon! Så deilig! Så deilig! Det var jo utrolig kaldt. Han er ikke fylt 22 år engang, og har bare fullstendig kontroll på oppløpet. Edvald Boasson Hagen, gratulerer med dagen! Ja, det var fantastisk. Jeg synes det var en utrolig lang spurt han skulle kjøre der. Jeg tenkte hva det var. Dette her, jeg fikk litt sånn småpanikk. Nå er det Klier mot Goss og Heyman. Hadde vært hyggelig for Cervelo, vi må si det, i Thor Hushovds skadefravær. Så kommer Goss fra Saxobank, Klier gir opp. Det blir en kamp mellom Goss og Heyman. Og det er Matthew med Goss etternavn som tar tredjeplassen i Gent-Wevelgem.